Hei. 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 Janka. Hvem er den andre? Nei, det er venninne Astrid som brakk beinet før jul, så vi har bare tenkt at hun kan gå på beinet sitt. Ja. Åh, så flott. Så, byen, så stor du har blitt av, Bianca! Hei! Hei! Å ja. Lufte. Ja, det har jo ikke så lett. Hei. Ja. Åh, så fint. Det var en 3-4 uker til, tenker jeg.